Herlig, herlig. Geir Frigård, velkommen til Rosenborg. Tusen takk for det. Hvordan har den siste uka vært for deg? Hektisk og spennende. Mye telefoner og mye som har skjedd, men selvfølgelig veldig, veldig spennende. I starten av november så feiret du opprykk med HamKam. Hvis jeg har sagt til deg da at når Eliteserien startet, så skulle du være trener for Rosenborg og ikke HamKam, hva har du sagt da? Nei, da hadde jeg vel smilt litt, ja. Jeg hadde det. Jeg så ikke helt den komme. Men så dukket muligheten opp med Kjetil, og han ville ha med seg meg, og da ble det mer og mer realistisk. Så jeg er selvfølgelig veldig glad for at det har gått i orden. Når var det du fikk vite om interessen, og hvilke tanker har du gjort deg på veien til å sitte her? Det har gått ganske fort. Kjetil hadde jo vært der oppe, og da når folk fikk med seg det, så skjedde det ting på Hamar, og så... Jeg ringte vel Kjetil meg da, ja, jeg husker ikke akkurat dagen, det var onsdagen forrige uke, tenker jeg. Jeg ringte og spurte om jeg hadde lyst til å være med, om dette var noe jeg kunne tenke meg. Og det, ja, når Rosenborg kommer på banen, så ja, jeg kan ikke si nei til det. Hvordan føles det å være såpass ønsket da? Nei, det er selvfølgelig en tillitserklæring. Jeg setter jo enormt stor pris på det, både fra Kjetil selvfølgelig og fra Rosenborg sin side, at jeg får den muligheten her sånn. Det er en stor klubb med stolte tradisjoner, så det er en kjempeutfordring. Og så, ja, vi er sultne. Vi kommer hit for å vinne og få til noe. Og det tror jeg er viktig at du er offensiv og har tro på. Kjetil er nå full av lover om det. Hvordan vil du beskrive forholdet mellom deg og Rekdal? Nei, jeg tror vi utfordrer henne ganske bra. Vi utfyller hverandre ganske bra. Vi er veldig ærlige med hverandre. Det går av kul og varmt, veldig ofte, men det må til. Og så er vi ja, en god fordeling ute på feltet, tror jeg. Vi jobbet sammen nå i halvannet år og kjenner hverandre godt. Og det er en trygghet for oss begge da, at vi kjenner hverandre så godt som det vi gjør nå, det tror jeg er viktig når du skal til en så stor klubb som Rosenborg. Jeg har hørt i en podcast her nylig at du beskriver deg selv som veldig direkte i kommunikasjonsformen. Det er jo kanskje sånn man opplever en Kjetil som også, at det går en kule varmt mellom dere inn i trenergarderoben. Det har du jo sagt litt om her også. Ja, det er vel litt av styrkene våre, tror jeg, at vi er veldig ærlige med hverandre og kan, at du kan prøve å være ganske tydelig begge to. Så... Sånn skal det være. Sånn må det være, og det kommer nok til å merkes her også at vi er ganske direkte. Du sier at dere utfyller hverandre ganske bra. Hva er dine styrker som du tar med for å spille hango og for å spille et fotballag godt? Jeg tror nok styrkene mine er at jeg er en praktiker som liker meg på feltet, og er god på treningsplanlegging, metodikk og... Har et bra engasjement ute på feltet, liker å drive treninger og gjøre en jobb der sånn for at hverdagen skal bli best mulig. Det er nok en av styrkene mine. Hva kan du si om den jobben dere har lagt ned sammen i HamKam nå det siste? Det blir vel halvannet året? Nei, vi har jo startet sammen når vi lå på bånd i Obos-ligaen, og så har vi jobbet hardt over tid og fått en kultur. I HamKam som har gjort at vi har vært gode på feltet, trent godt over tid, fått resultater og så bygd videre derfra egentlig. Er det litt av det samme nøklene man må gå inn med her og så bygge en mentalitet over tid som gjør at man strekker seg enda lenger? Ja, det tror jeg. Jeg tror treningshverdagen blir ekstremt viktig, og jeg er veldig opptatt av treningshverdagen. Så for meg så er det, jeg kommer til å bruke veldig mye tid på treningsmetodikk, treningsplanlegging, og sørge for at det vi gjør på treningsfeltet er best mulig hver eneste dag, og skape en kultur. Da. For det handler om det vi gjør i hverdagen. Hverdagen vår blir veldig, veldig viktig, og jeg kommer til å bruke mye tid på det. HamKam er jo beskrevet som en sovende gigant de siste årene, og vært dessverre ned i andre divisjon, og så vært i Obos-ligaen. Nå kjenner du til en annen, som vil si, en sovende gigant. Rosenborg har jo ikke vært seg selv hvis du ser resultatene de siste årene. Hva tenker du om de utfordringene som er her i Trondheim?
Jeg tenker at det et voldsomt potensial her oppe. Masse kvalitet i spillerstallen. Masse ressurser rundt laget. Potensialet veldig, veldig stort. Så blir det litt vår jobb da, sammen med spillerstallen og de folka som i støtteapparat og få mest mulig ut av, de ressursene. Det handler om å få mest mulig ut av hver enkelt spiller, mest ut av hverdagen vår. At den jobben blir god nok. Hvis den jobben blir god nok, så kommer vi til å bli veldig, veldig sterke. Det jeg overbevist om. Du har bakgrunn fra Yngres landslag, du har bakgrunn fra spillerutvikling i NFF Akershus, og så du har sett mye på yngre spillere og spillerutvikling. Hva tenker du om den, det har jo blitt en foryngelse av Rosenborg-troppen, for eksempel siden i sommer, hva tenker du om den troppen som heter? Okay? Nei, som jeg sa i sted, jeg synes det en veldig spennende tropp. Stort potensiale. Det masse kvalitet i den troppen her som vi kan få. Jeg tenker at det mulig å få enda mer ut av, så det litt opp til oss da, om vi klarer det. Men det viktigste for meg at det en gjeng som jobber sammen hver jævla dag for at vi skal bli litt bedre. Spillere, trenere, støtteapparat, at vi er opptatt av hverdagen vår, og den god nok. Da potensialet for meg veldig, veldig høyt i Rosenborg. Og så skal du selvfølgelig bruke litt tid på å bli kjent med spillerne, følge opp enkeltspillere, men du kjenner jo noen litt fra før. Julian Faye kjenner både fra landslag og fra Hamkam tidligere år. Du kjenner vel Noah Holm og Edvard Takseth fra landslag. Hva kan du si om de type spillerne? Nei, jeg synes det fantastiske gutter. Det jo litt likheter her. Det spillere med gode holdninger, trener hardt som vil noe med fotballen. Så, ja, det Jeg har et veldig godt inntrykk av spillerstallen og det potensialet som ligger der, så jeg helt sikker på at hvis vi får satt en god og tydelig plan, en god treningshverdag, får jobbet godt over tid, så kommer det her til å bli veldig, veldig bra. Mm. Rosenborg handler jo om gull, men vi har jo vært et stykke unna de siste 3 årene. Hvor mye kan man nærme seg toppen i 2022, og er det egentlig realistisk med gull, sånn som du ser det her nå? Vi får se, vi får komme i gang, og så får vi jobbe hardt med å bli bedre hver dag. Jeg tror det det viktigste. Som jeg sa, så det masse kvaliteter i den gruppa her, sånn, og så handler det om at den jobben vi gjør skal være så god at vi kan ta opp kampen med Molde og Bodø/Glimt. Jeg tror det viktig at vi har trua på det. Altså, vi offensive, Kjetil offensiv, jeg offensiv. Vi har trua på at vi skal få til noe som veldig bra her, og da alt mulig. Jeg hørte i en podcast nylig at du sa at det veldig vanskelig å ta fri, og du går og tenker fotball hele tiden. Hvordan blir jula neste uke med tanke på det å forberede seg til det som møter her i januar når du møter spillerne for første gang? Nei, det blir jo å forberede seg på det og jobbe mye selvfølgelig. Se kamper, prate med folk, planlegge treninger fremover, hva vi skal gjøre av månedsplan, også sammen med Kjetil og planlegge ting, og selvfølgelig komme i kontakt med folk her oppe og få planlagt oppstart og hvordan vi skal gjøre det. Det er en jobb som skal gjøres der, men sånn er det alltid. Det er helt vanlig, men det blir nok litt annerledes romhjul enn det jeg hadde kanskje sett for meg. Så mye tid på video? Video er viktig. Den kommer jeg til å bruke mye tid på. Å se kamper, se hva som har vært, ble enda bedre kjent med hva som har skjedd i år, og se på spillere, og selvfølgelig litt planlegging av 2022. Det blir viktig. Men klarer man å vente, eller altså til man skal møte spillerne her ved oppkjøringsstart, med å ta kontakt med spillere, så bruker man kanskje tid på å se litt på video, og sende til enkelte tidligere, eller hvordan blir det? Jeg tror det viktig at de får litt fri nå og koblet, og så får de være klare når vi starter opp. Så får vi begynne med vår påvirkning og veien videre der. Det kan godt hende at de får noe i forkant om hvordan vi tenker, men vi skal la dem få det litt fri og tenke på litt andre ting enn fotball. Det er viktig det. Det jeg vet, de har fått et bra treningsprogram, så de trener godt, og det er viktig. Det trenger de. Vi kommer til å trene ganske tøft når de er tilbake igjen. Du sier at du en god trener, altså du trives veldig godt på feltet. Hvor mye gleder du deg til å komme i gang her nå og starte den harde jobben? Jeg sa vel at jeg føler at en av styrkene mine er å være på feltet og jeg liker meg i hvert fall veldig godt på feltet da. Så det blir opp til andre å bedømme det, men det jo litt av kanskje grunnen til at Kjetil vil ha meg med, at jeg er glad i å være på feltet og er engasjert og liker å drive treninger. Så jeg gleder meg veldig til å komme i gang med det. Geir Frigård, velkommen til Rosenborg. Tusen takk for det.